Spis en løk-challenge. Hvis det er en challenge jeg lover meg selv at jeg aldri skal gjøre, så er det spis en løk-challenge. Men noen gang tar livet andre veier, og dette er et eksempel på det. Så, tusen takk for det, Amalia. I'm not excited. Jeg hater løk. Så derfor så er utfordringen litt lett for meg selv. Jeg kutter opp løken. Bare bittelitt. Altså, jeg tror jeg kommer til å grøve å spise den her engang. Men sånn, i tillegg så tok jeg med den her. Jeg tror det er en hvit løk. Kan ikke forskjell på løka, for jeg liker ikke løk. At the same time så har jeg med et stort glass med varm, for å si det sånn, for det trenger jeg. Let go! Jeg starter ganske smått her. Bare den knaskingen. Jeg tror ingen forstår hvor mye jeg hater løk, fordi it's so disgusting. Jeg vet ikke å prøve den her lille hvitløken da, fordi it seems better, but I don't know. Det var så sterk. Jeg visste ikke at hvitløken var så sterk. Jeg håper dere likte å se meg i smerte, og at dere gir videoen en thumbs up, fordi jeg gjorde noe som jeg aldri tenkte jeg skulle gjøre. Nå skal jeg gå og lage pizza eller sånn, for å få vekk den ekte smaken. Because it won't go away. And now we can see you, så snakkes vi neste uke. Bye!